God fredag. God fredag. Her har vi utrolig mye bra, synes jeg. Ja. 8. mars. Gratulerer med dagen til alle kvinner. Takk. Vi starter med Northern Bell. Og det er ikke tilfellet at vi starter med dem, for de kommer på besøk til oss i dag. Jeg får besøk. Litt nedstrippet versjon, som skal spille låter. Det er jo egentlig så mange. Den er fantastisk. Stine og Co har overgått seg selv. Klokka 17.00 så ser du Northern Bell hos oss og plukker opp denne fantastiske platta. Det skal spilles på anlegg i dag, i morgen, for the foreseeable future. Kom innom oss, så får du høre Northern Bell enten live eller på anlegget vårt. Beistar i Nordicana. Fortsatt. Hvis vi da ikke spiller den siste til Judas Priest, gratulerer på dagen alle jenter. Dette er en flott platte. Jeg ser at det store internettet gir den 9 av 10 mulige. Dette er jo musikk som gås grundig i sømmene av fansen. Når Judas Priest slipper ny musikk, så er det høytid. Folk tar seg fri fra jobb. Dette er virkelig stort. Dette er jo en verdig oppfølger til den platta som kom for 4 år siden, er det det? Fire Power, som også var kanonbra. Der lager jo som den beste vin, liksom, altså stemmen til Rob Halford, bedre enn, altså på det fantastisk høyt nivå, både når han går opp i fistel, holdt jeg på å si, og synger vanlig, det er dritfett. Så god helg med Judas Priest, Invincible Shield, uslåelig skjold. Ja. Ja, det er tøft. Og så noe helt annerledes. Nora Jones? Ja, den var faktisk ganske annerledes. Skiller seg klart ut i hennes katalog. Den er produsert av han Leon Michels, som er kjent fra L. Michels Affair. En slags sånn, en produsent i litt sånn skjæringspunkt, hip-hop, beats og breaks og så videre. Han tyder seg litt sånn world til tider. Ikke sant? Han beveger seg i ganske mange farver. Absolutt, han får Nora Jones til å nærme seg litt sånn kruangbindet landskap med litt sånn skjeve gitarer, skittende trommelyder, og så kler den veldig godt. Ja. Man ser den nesten litt i designet, ikke? Det er litt sånn kruangbind. Virkelig. Så, ja. En kommer snart til en spilleliste nær deg. Hva i alle dager er dette? Dette er El Cuero. De er inne i sitt 18. år som band. De har vært liksom av og på. Medlemmene er jo til daglig opptatt med ting som Spider God, Kvelertak og så videre. De har i hvert fall blitt det. Men er jo da Takleord-brødrene fra Kristiansund og Tommy Reite, kjent fra The Dogs, sitt band. Americana, kraftfull rock-americana, med litt sånn melankolsk tilsnitt i melodiføringen. Fine tekster, Brynjar Takleord. Veldig hyggelig å høre han på platen igjen. Fantastisk vokalist og låtskriver. Det er jo sånn kvalitetstung utgivelse. Dette er produsert av Per Borten. Fantastisk lydkvalitet, veldig sånn til fingerspissene gjennomført platte. Og så er jo, coveret er jo verdt prisen alene. Tore Hansen tegning, nok i gang. Virkelig gratulerer med en flott utgivelse, El Cuero. Godt å ha deg tilbake. Erlend Skomsvold har gått solo for, det første gang på ganske lenge? Litt usikker. Jeg prøvde å lese Audun Mingers dobbeltside i Dagens Næringsliv forrige helg, da denne platten kom ut digitalt. Nå er endelig vinylen her. Mm. Var innom selv med et par X tidligere i dag? Ja, ikke sant? Hyggelig. Erlend Skomsvold er jo et sånt arrangør-geni. Her er han en liten trio, som jeg har skjønt. Ja, jeg leste noen av de folkene han har hatt som samarbeidspartnere, som han har arrangert for. Og det er jo helt vilt masse mennesker. Han har holdt med Chick Corea og Kaisers. Ja, ikke sant? Arrangert også for Come Shine, sånn ting. Ikke sant? Fett, og her spiller han piano. Ja, jeg spiller opp piano. Litt, nedstrippet i det i forhold til de formatene han har jobbet med tidligere, men sykt bra. Fantastisk, glede meg til å høre. Skal vi rett over på Kim Gordon? Vi skal rett over på Kim Gordon. Det er jo faktisk
Universets feteste 70-åring, tror jeg. Ja, 70-åring, ja. Utrolig. Og dette her er hennes første trap-plate. Ja. Hun har laget et semi-spoken word trap-album med støy-elementer a la sånn som hun alltid har holdt på med når hun har laget vokalkunst. Mm. Og det er så kult! Ja. Og det er sånn mega, skikkelig sånn spreite og dekonstruerte hip-hop-trap-beats over hun som blant annet forteller hele pakkelisten sin i åpningssporet. Og hvis du er rask og kjøper nye Kim Gordon-plader, så får du med et signert liksom, poster. Og det vil jo alle ha. Det vil alle ha. Faktisk hun. Det er faktisk Kim Gordon har tatt på dette her. Det er helt sykt. Det er ganske sykt. Ja. Jeg blir litt sånn sjelven. Ja, man blir det. Det er helt sykt. Ja. Julian Lake, han er en av jazzens blitt en av jazzens aller største stjerner. Han er jo sammenlignet med folk som John Scofield, Pat Metheny og den slags Bill Fiff, selv den slags heavyweights som lager musikk i skjæringspunktet mellom jazz og americana, da sånn americana som Bill Fiff selv lager. Veldig vakker musikk. Blue Note utgivelse. Han spiller jo to utsolgte konserter nå i Oslo om kort tid. Og dette er en mann å merke seg. Forrige plate var dødsfett. Veldig, veldig fin musikk, altså. Så har vi fått første solo til ene halvdelen av Dumpster Divas. Yes. Yes. Hun beveger seg i området mellom sånn jazz og med litt vise og ekstremt hyggelig besetning folk. Ja. Plata handler om ærlighet. Bare lengst. Ja. Duesønn, er det dette? Duesønn er etternavnet hennes. Ikke sant? Og det coverbildet er tatt av han Trommisen, tror jeg, ja. I bandet. Og det er sykt fett. Veldig, veldig sånn farsegjort. Jeg hadde ikke, men jeg synes jeg ikke trodde det var et ekte bilde. Nei, ikke sant? Ja, veldig kult. Vakkert cover. Anbefaler å sjekke ut. Bra. Vi skal videre til Sheer Mag, som har forandret litt... Enda litt uttrykk. Ja, virkelig. Jeg tror Jakob sa tidligere at det hadde liksom Jackson 5-preg. Veldig. Jeg hørte de på NRK P13 her flere dag, som jeg ikke hører på så veldig ofte. Da hørte jeg Sheer Mag, og så tenkte jeg at dette må være en ny låt med disse danske Junior Senior. De husker kanskje ikke du? Nei, det skjønner jeg. Med litt sånn, ja, litt sånn sampla Jackson 5, Avalanches... De synger jo så fett, for det er jo garasjerock. Ja, de er jo en slags, de var jo tidligere en garasjerockband. Det føles litt som at de synger Jackson 5-linjer med sånn skikkelig 70-tals rockevokalist-energi med ekstremt dyktige, veldig tydelige gitarer, og så er det spilt inn i noen sin litt skittende, litt vel rotete og kaotiske garasje. Ja. Dødsfett, dette band er jeg sikker på at er sykt gøy å se live. Helt sikkert. Så det burde dukke opp på en eller annen scene, et eller annet sted nær, i hvert fall meg. Ikke sant? Denne samlerserien har folk kanskje fått med seg at finnes. Novel Vague, det snakket vi om for noen uker siden. De finner jo ikke opp knyttet på nytt, men leverer bossa nova-versjoner av gamle hits fra... New Wave, ja. Som er tråden i dette. Ikke sant? Novel Vage betyr jo New Wave, som Jakob kunne opplyse meg for noen uker siden. Det er bossa nova også. Og det betyr bossa nova, så... Det er alltid new wave bare. Så det er vel gjerne kvinnelige vokalister som aldri har hørt låtene før. Og som får blant annet She's in Parties og This Charming Man servert i tekstformat. Og så skal de synge det over veldig, veldig fine bossa nova beats. Ja. Så får du velge selv om du heller vil høre noe new wave eller noe bossa nova. Ja. Ja. Det kanskje Novel Vague er vel teknisk sett egentlig en filmskole eller tagge, og ikke noe musikk egentlig. Akkurat musikk å gjøre. More Mother? Dette har mye med musikk å gjøre, og More Mother er et navn jeg alltid blir glad for å se på både konsertposters, og når det er nye ting med hun, så er det alltid verdt å høre. Mm. Elektronisk, det er jazz, hun er innom spoken word, det er støy på denne. Tidligere så har hun beveget seg litt mer i sånn coffee shop jazz med en helt vill edge til, som er dødsfett. Og dette plater hun har laget om historien til britisk slaveri,
Og hvordan britene mente de kunne betale seg ut av den arven de har etterlatt der. Og det synes jeg ikke hun noe om. Veldig, veldig sterk og liksom powerful plate. Svær ting å komme med, og sykt verdt å høre. Det samme kan man ikke si om The Snuts. De har laget en litt mer lettbeint affære. Sånn band som liksom post-Arctic Monkeys, britisk band. I går spilte vi The 1975 i Oslo Spektrum, så vidt jeg vet. Kanskje The Snuts kunne varme opp hvis de hadde vært litt mer populære, men ja. Du har sjansen nå å få med seg denne før de varmer opp for 1975 ikke sant, neste. Ikke sant. Hva er dette? Frontier Ruckus? Aldri hørt om. Band som har vært et indie-band veldig lenge. De har veldig med lenge. Seg banjo i 10 år, for de som skulle være interessert i det. Og dette her er deres koronaplate. Ja. Men bandet hadde en veldig annen opplevelse med lockdown enn det kanskje gjennomsnittspersonen hadde. For de ble tvungne til å ta en pause fra turnering som de har vært på nesten konstant i flere tiår. Ja. Og da fant vokalisten og hovedfrontier Ruckusen endelig kjærligheten. Og han gifte seg og fikk kids. Så dette handler om å være veldig lykkelig i en situasjon som ikke er så fet, egentlig. Veldig kul plate og veldig fin indie-rock. Hopp. Se det, ja. Tom Jenkinson, alias Square Pusher, er tilbake med en ny platte. Han har han går litt sånn... han har jo laget platter som er... har både gitar og lignende tidligere. Nå er han skåret mer til beina. Det er en veldig sånn kompromilløs, basstung... eksperimentell elektronisk musikk. Veldig, veldig tøft. Og lydmessig helt som en sånn... Det er bare å slå lys og høre på Square Pusher i helgen. Fett! Så kan man dempe belysningen og sette på nye platter til Donny Benet. Han er jo blitt en sånn superstjerne. Han skal spille på et utsolgt parkteater her i Oslo om ganske kort tid. Han er en soul... litt sånn der... På en måte litt sånn... Han ankrer seg i litt sånn 80-tals lounge-estetikk. Ja, men så har han også litt sånn huggete synt-ting altså, i musikken sin. Det er på en måte ikke en sånn... Det er ikke sånn jåt-rock, dette her. Det er litt mer... Litt skarpere. Litt mer sånn elektro-soul-greier. Jeg synes det er veldig bra. Han har noen greier, han Donny Benet. Fett, og han har i hvert fall sykt kul cover-art. Ja, det har han i hvert fall. Tilbake til Norge. Vi skal til Norge. Konradsen, de vant Spellemannspris. Faktisk i 2019, og det er for forrige gang de slapp plate. Så vidt jeg har klart å skjønne. Og det ble en sånn kult kritikerfavoritt, den platta som kom ut da. Nå er de tilbake med en helt nydelig platte som jeg tror de har brukt veldig lang tid på. Det er... De blir jo labelet som indie-folk, og der kan man jo putte mye sånn akustisk, litt sånn slentre, ruslende vise-pop egentlig, i en sånn stor bag, som man kan kalle indie-folk, og det er i det landskapet der som Konradsen befinner seg. Jeg synes det er veldig fint, også en utrolig god produksjon som anbefaler folk å høre på. Med litt sånn hi-fi-hatten på. Ja, det er enkelte som aldri tar av hi-fi-hatten da, det er jo fint. Det er mange som aldri gjør det. Dion, han skulle slippe plate 8. mars, og han bestemte seg for. Han skjønte at da må jeg ha med meg noen jenter. Så han tok med seg alle venninnene sine. Rory Block, Caroline Carter, Shemika Copeland. Randy Fishfeldt, det er noen navn her som ikke er sånn superkjent for meg, men det er jo Susan Tedeschi, Sue Foley, altså det er jo bluesdame fra aller øverste hylle, også noen fra den neste øverste, sånn som jeg oppfatter det, som er med å spille med Dion, som fikk en sånn ny vår for noen år siden. Han er jo The Wanderer, kjent fra 50-tallets, en av 50-tallets store stjerner, Dion, det tidlige 60-tallet. Og litt sitat er vel. Og ja, for en ny vår med masse jenter. Som det skal være. Som skal man ha det på sine heldige dager. Siste innslag i ukens nye
plata. Den kommer i form av soundtracket til filmen Filth. Det er en sånn svart politikomedie. Som så veldig kul ut da jeg så traileren nå nettopp. Skal sikkert se den på et tidspunkt. Og musikken liksom fanger veldig fint den her drittsekk-detektiv-hovedpersonen i en veldig sånn Skottland-regntung sound på ting. Ja. Men den morsom og relativt lettbeint til tross for. Clint Mansell. Clint Mansell. Vi over i re-bunka, og vi starter selvsagt med Amulet, Danger Danger, platten som endelig kommer på vinyl nå. Den ble Amulets store kommersielle gjennombrudd, utgitt av Sony Music, og denne hardcore-gruppa, de inkorporerte mer elementer av klassisk rock, nesten litt sånn skandi-rock-elementer på den platten her, som gjorde at det en veldig sånn potent greie på byens rockklubber på den tida. Fantastisk liveband. I går var de her og snakket med Jakob Krogvold, vår egen. Ja, det synes som det var veldig fett. Jakob kan rapportere om strålende stemning. Dette har vi festet til Bonn og skal sendes som podcast løpet av neste uke. Så du som følger vår Big Dipper etter stengetid-podcast, som dessverre kunne vært litt mer aktiv, det kommer en ny episode neste uke med Amulet-intervju som Jakob har fiksa. Og vi har signerte plater nå. Fortsatt, men veldig få. Så hvis man skal ha det, så er det vits å mekke i løpet av dagen. Eller i morgen. Det er bare å agere. Latsiden kan man se helt bort ifra. Signert på inneposen. Se, hele bandet er samlet. Dette er jo ikke et band som er sånn superaktivt, så dette er eksklusivt. Så det er veldig tøft bilde der på en akkurat vei. Ja, veldig kult, altså. Og så gul vinyl, da. Sånn som det skal være. Pixies på BBC. Den har vært på CD før. Først. Den aldri på vinyl. Ikke sant? 98 til 91, da gjorde de diverse sånne John Peel-sessions. De var veldig bra i mellom perioden 88 til 91. De fleste gode band har vært innom John Peel. Ikke sant. Blue Oyster Cult, dette er jo en fantastisk rock-klassiker, deres andre skive. Må høres ute på Music on Vinyl nå. Lainey Wilson, hun kjente jeg ikke så godt til, men hun er dritstor. Altså, hun er sånn som selger en milliard platter, hun er en Nashville Country-artist. Men så har hun kanskje et litt røffere sound enn det vi forbinder med sånn Nashville Country. Som gjør at både jeg og den som har kjøpt inn denne platten her til butikken, tenker at dette her vil slå godt an hos Big Dippers. Litt mer amerikana-orienterte publikum. Og hun er ikke datteren til Brian Wilson, det vil si fra Beach Boys. Hun er datteren til en annen Brian Wilson. Oi. Hun er datteren til en sånn skikkelig tøffing som heter Brian Wilson, som er en gammel cowboy. Men det er ikke Brian Wilson, han i sandkassa med flyet. Nei. Så kom Øyvind stikkende med Idris Mohammed. Siste liten Idris Mohammed, og en siste liten Hanoi Rocks. Hanoi Rocks. Two steps from the moon. Ja. Finlands fineste. Og altså, Idris Mohammed trenger ingen introduksjon, egentlig. Alle vet at man skal ha han. Vi har valgt oss hver vår Great Women of Woman of Song på anledning dagen. Jeg har valgt meg Carmen McRae. Hun er jo på en måte inspirert av Ella Fitzgerald, litt som generasjonen yngre enn Ella og Billie. Fantastisk. Dette låter helt fantastisk. Jeg er blant annet med det er Ben Webster med og spiller, og det er veldig, veldig bra. Skal spille Ella Fitzgerald på kvinnedagen? Det skal man. Man kan også spille Brain Ticket på kvinnedagen, men det vil jo ikke ha noe med kvinnedagen å gjøre. Men folk som har hørt mye på Tøyen Holding vet at Tøyen Holding sampler i hvert fall spor fra album nummer 1, selv om dette er det andre Brain Ticket-albumet. Brain Ticket er jo et av Tysklands aller feteste Krautprog-prosjekt. Og dette her er en en psykedelisk reise i ditt indre og ytre.
Vi skal til Japan, og vi skal ha ambient fra Hiroshi Yoshimura. Hans store platte er jo den som heter Green, men dette er en vel så interessant platte som heter Surround. Den er litt sånn der... Var det denne han lagde for at du skulle høre på han i en leilighet? Det vil jeg anta, men det føles... Jeg ser at coveret er litt sånn basseng-inspirert, og det er et eller annet sånn vanntema her, som gjør at du får liksom følelsen av å flyte i vann når du hører på den musikken. Veldig behagelig. Hans største inspirasjonskilde er jo da Erik Satie og Brian Eno. Så dette er jo på en måte litt sånn, du kan kanskje tenke deg hvordan det låter, litt sånn mjuk, elektronisk, men også litt melodiøs musikk. Og dette er ting som virkelig fortjener et anlegg. For sånn, hvis du spiller det i det formatet det er beregnet for, så høres det helt crazy ut. Det gjør det. Du kan ikke høre på det på Spotify. Nei. Beth Hart og Joe Bonamassa, for 10 år siden så spilte de i Amsterdam, og nå kommer denne plata ut for andre gang. Dette er jo svett og deilig bluesrock i stadionformat nærmest. Mm-hmm. Trippel LP. Snakk om svett og voldsomt. Da får vi en ny liveplate med Stones fra 2002 og 2003. 40-årsjubileum hadde de da. Ja, og dette her, den utmerker seg litt i liveplate Stones-diskografien, fordi den har litt sånn uvanlig setliste. Ja. Det er låter som ikke nødvendigvis har fått sykt mye oppmerksomhet ellers. Blitt litt sånn neglektet når de spiller live. Så hvis du vil ha følelsen av å være på en litt spesiell og egenartet Stones-konsert, så må du ha det. The Sisterhood? Ja. The Sisterhood gir meg umiddelbare assosiasjoner til The Sisters of Mercy. Ja. For dette er, dette er utkast til plate nummer to. Men da han spilte dette for resten av bandmedlemmene, så sa de uten meg. De forlot studio, han ble sittende igjen med trommemaskinen sin, fikk med noen andre folk på lag for å få denne her sammen. Så her har Andrew fått hjelp av blant annet Alan Vega til å sette sammen det som er på en måte EP-en før Sisters of Mercy 2. Så det er verdt å sjekke ut for alle som er glad i de, sånn som er alle. Ghost Temple Stone? Ja, dette er Ghost, men ikke svenske Ghost. Det er japanske Ghost. Det er japanske Ghost, er det sant? Og det er for så vidt også min yndlings-Ghost. Second time around, 2 Ghost-platter fra Japan. Vi har egentlig fått bestilt opp 3. Dette er plate nummer 2, og dette her er liven som samler spor fra plate nummer 1 og plate nummer 2 på diverse steder. En ekstremt sakral, litt messende og overjordisk folk-psyk. Fra Japan. Et band som etter sigende aldri hadde en fast base, men gikk rundt omkring og liksom spilte inn på forlatte tempel og har messa og krautsaika seg i vei. Det høres litt ut som at hvis du tenker deg at Amon Dul var fra Argentina, så høres det ut som japanske Ghost. Fett. Dry Cleaning, er det en tidlig EP eller noe sånt? Dette er begge. De tidlige hjelpene. Så det er det som kom ut før de slapp plate nummer 1. Og den har jo bare gode låter. Ja. Helt insane. Ja, det låter veldig bra. Og det er på en måte en utgivelse som jeg hadde glemt litt. Fordi plate nummer 2 er så fet. Ikke sant? Og da ender det liksom opp med at det var veldig bra timing på utgivelsen, for jeg skal ha den i dag. New Order, men ikke de New Order som du kjenner fra Blue Monday og så videre. Dette er Ron Ashton. Dennis Thompson og Jimmy Recca. Proto-punk. De lagde vel aldri noe sånn helt studioalbum, men dette blir liksom den nærmeste utgivelsen som kan claime den titelen. Ikke sant? Og det går fort. Energisk. Fett. Vi skal nevne 2 bokutgivelser. Erlend Ropstad, han har samlet sine tekster i en bok. Erlend Ropstad sine tekster, de betyr mye for mange. Her kan dere... Med tablatur, heter det. Det er ikke tablatur, hva heter det? Jeg tror det er det. Ok. Du kan i hvert fall spille Erlend Ropstad. Du kan spille Erlend Ropstad, du kan synge Erlend Ropstad, du kan lese som dikt. Du får det her på Big Dipper. Mm-hmm. Men du får også denne fantastiske boka som heter Dancing Vikings, som er skrevet av André Utvik. Denne platten handler om klubben Jazzid, som var en banebrytende og
definerende klubb i perioden 95-2002. Alt det som skjedde der. Og som du ser, dette er en feita bok. Veier et kilo. Her skjedde det en del ting. Så her kan du lese opp. Hvis du lurer på hva du skal gjøre i helgen, skal du ta inspirasjon herfra? Definitivt. Så kan du klubbe helgen, den påfølgende helg. Ja. Hvis du ikke gjør deg selv til komplett vrak denne helgen, så har vi følgende tilbud som starter mandag 11. Mandag 11. Da skal vi ha ryddesalg i bruktavdelingen vår. Vi skal blåse ut tusenvis av platter. Der er det sykt mye bra på bakgrunnen. Der er det så sykt mye bra. Det er de kassene som vi egentlig aldri får lov å bla i, men som Eirik har bladd i dem. Men Eirik kan ha liksom sitt øye for gammel progg og folk og den slags, ikke sant? Og vi som, hvis vi er på jakt etter litt andre type ting enn det Eirik ser etter deg, så tenker jeg at vi skal finne noen kupp. Jeg skal møte opp tidlig på mandag og prøve å få med meg det beste. Det oppfordrer vi alle til å gjøre. God helg! God helg!